som skjer. Judging Amy, tirsdag. I want to stop this in its tracks. I have spent more than enough time dealing with this penis. Petition. Could you excuse me for a moment? All right. Judging Amy på TV2 tirsdag klokken 21.45. Stoltenberg har vært statsminister i et år. Nå møter han Bondevik, Hagen, Petersen og Halvorsen her hos oss. Se Holmgang med Oddvar Stenstrøm på TV2 tirsdag klokken 20. Se hva som skjer.